Spirit of the Lord comes upon my heart. I will dance like David. Like baby, I'm dancing, I will dance.
believe there is a prophetic word right now. I believe somebody has a word. You need to be free to share. If the Lord puts a word in your heart, I believe there's a word. Jeg tror at det et profetisk ord her i kveld, og hvis du tror du har et ord som Herren har lagt på ditt hjerte, så følg deg fri til å dele det. Let's continue. Halleluja. For what the Lord will say, because I believe He's speaking. Vær åpen for hva Herren vil si, for jeg tror at han taler. Halleluja, Jesus. Hallo. Jeg satt og varme opp litt igjen før jeg kom hit i dag. Did some warm up before I came here today. Og jeg leste Salme 20. And I read from Psalm 20. Og fra andre Mosebok som jeg tenkte jeg leser fra etterpå. And from Exodus that I thought I would share later. Så jeg tror jeg bare leser på norsk. Til korlederen en salme av David. Måtte Herren svare deg på nødens dag. Måtte navnet til Jakobs Gud verne deg. Måtte han sende hjelp fra helligdommen og støtte deg fra sin. Måtte han minnes alle dine gaver og ta imot ditt brennoffer. Måtte han gi deg det ditt hjerte ønsker og oppfylle alle dine planer. Så vi kan juble over din frelse og løfte banneret i vår Guds navn. Måtte Herren oppfylle alle dine bønner. Nå vet jeg at Herren berger den han har salva. Han svarer ham fra sin hellige himmel. Gjør storverk og frelser med sin høyre hånd. Noen stoler på vogner, noen på hester. Vi stoler på navnet til Herre og Gud. De synker i kne og faller. Vi reiser oss og holder oss rake. Herre frels, måtte kongen svare oss den dagen vi roper. Så er det andre Mosebok, tror jeg det er. Exodus. Bok 23 og vers 20. 23, verse 20. Se, jeg sender en engel foran deg for å bevare deg på veien og føre deg til det stedet som jeg har gjort i stand. Legg merke til ham og adlyd ham. Sett deg ikke opp imot ham, for han vil ikke bære over med syndene deres, for mitt navn er i ham. Men hører du på ham og det han sier, og gjør alt jeg påbyr deg, da vil jeg være en fiende for dine fiender og en motstander for dine motstandere. For min engel skal gå foran deg og føre deg til amorittene, hetittene, perisittene, kananerene, hevittene og jebusittene, og jeg vil utslette dem. Ja. Så ta det til dere. Gud er for oss. Take it to you. God is for us. Ja. Så det gjelder at vi adlyder han, for da vil han være en motstander av våre motstandere. Han vil velsigne oss. So if we obey him, he will be the enemy to our enemies, and you will protect us. Thank you.